høyre hjulkasse på testaen. Da kan dere legge merke til at foran her så har vi ikke det grove PVC-belegget som er vanlig på biler i dag. Vi har ikke noe slitebelegg, sånn at slitasjen går rett på grunning og lapp. Innskjermen er helt alright ellers. Det som er skummelast her er at oppe i fjærtårnet her så er det ikke noe plastbeskyttelse. Og det skal vi se nærmere på fra undersiden, så ser dere tydelig hvor utsatt det området er. At det spruter fra hjulet kan sprute rett opp her, og imellom profilene her, og opp her. Og her er det plateskjøter, og det er direkte utsatt for sprut og sand og salt fra hjulet. Ja, her har vi tatt av innerskjermen, og så, da ser vi mange interessante ting. For eksempel så ser vi her, det mangler fuging. Det vil si at fuktighet og salt kan gå inn mellom platene. Hulrom her, som ikke er proppa, og som ikke er understellsbehandla. Så har vi både mange karosserieskjøter og hulrom. Og det sitter rett i spruten fra forhjulet, sånn at det er alle forutsetninger for å være i rustfelle. For å finne den beste beskyttelsen mot rust, valgte vi å samarbeide med firmaet Newtrax. Sammen fant vi en løsning som eliminerte rustfella i hjulkassene.